Vi skal til Bergen, vi skal spille V65, og vi skal forsøksvis lansere noen gode vurderinger i forkant, og da trenger vi gjerne en banker, og den har Espen bestemt seg for. Det er en hest som galopperte da i voltestart, nemlig De Solo de la Lune. Nå tenker du at dette her er en sikker vinner. Ja, det er jo en liten sjanse i og med at det er snakk om sprint og det er sporsju, så det er ikke bare å ta det derfra, men De Solo de la Lune var veldig god Bergen nest sist da vinner den veldig enkelt til slutt, og hesten er god, så det blir kjøring her. Nummer 1 Skjønbrunn, 3 Silvis Midase, 4 Get Ready for Takeout, de er raske ut alle sammen, 5 Sorella Rick er heller ikke noe sink ut, så det, nå blir det en kamp om posisjonene til å begynne med, og da tror jeg at De Solo de la Lune kommer med kjempekreftene til slutt og tar de ned, så det blir bankeren, synes jeg er helt interessant på prosentene nå også. En alternativ banker også i den andre avdelingen, noe så sjeldent som delt seier sist for Ask Viking. Statistikken sier 5 triumfer og 2 andreplasser på 8 starter. Det funker bra, det. Ja, hesten er god. Og det er en alternativ banker, for min del en banker for samlebong spillerne. Ask Viking, dette er fra løpet nest sist, hvor Ask Viking har vært god hele tiden. Så det er en bra sjanse. Men det er et par ting her som kanskje det er sprint. Ja, går jo sprint også Ask Viking. Og så var denne delte seieren sist da, som gjør meg litt usikker. 6-2 din, 7 allefrøkene. Allefrøkene ble vi tredje i dette løpet vi så der. Og klart slått. Så, men det kan være interessant å kanskje gardere for de som jakter litt kroner for 3 Ask Viking. Blir kjempefavoritt. Men for samlebongspillerne så er det 12. punkt. Og for samlebong-spillerne så kan det godt hende at det er et holdepunkt også i innledningen. En del prøver å spille Jailhouse Banker alene, men du skal advare for en annen i sammenhengen. Hvorfor det? Jo, for at nå med en Muscle Mac har et veldig fint løp her. Står jo nå 20 meter bedre inne enn Radieu kontra et løp i slutten av oktober. Da vant jo Radieu Muscle Mac, som går bra, i hvert fall hyggelig da, i Vestlandsløpet sist. Tung bane og krevende forhold den dagen. Muscle Mac som blir tredje for dalen. Bjørn Steine, spor 1. Det spørs litt hvordan dette blir kjørt, for det er gode hester på tillegget. Du har 6 Jailhouse Banker som var god sist, du har 5 Radieu. Det er ikke noe dårlig nummer 7 Conquistador Bjerrelle, men hvis han får lurt litt unna til å begynne med, det pleier jo å bli ganske sånn lang rekke når det er så få hester i feltet. Det er jo 7 hester mer, så med en litt rolig innledning, så tror jeg Muscle Mac kan lede dette hele veien. Da sier vi litt opps for Muscle Mac før vi se på den siste vi skal rette fokus mot i denne sendingen her. En hest som kommer tilbake etter pause, var svak før pausen. Onkel Alf, men før det 4 strake triumfer. Ja, han har vunnet 5 på 80 år, og Onkel Alf var jo en slager i våres og på sommeren her, så dette her er en bra hest. Jeg uttaler jo at hesten kanskje er litt tung i kroppen nå, når den kommer ut etter 3,5 måneders pause. Gjør meg litt usikker. Første gang også ut på sprint for Onkel Alf sin del. Møter et par gode. 4 anbeggen er raske ut. Du har nummer 3 Rosfaksen, som gikk et bedre løp enn 12 ML Sodin. Sist gikk jo fra dødens da, Rosfaksen, og ML Sodin kom aldri forbi. Ikke noe spesielt rask ut i Rosfaksen, var ikke i hvert fall det da, i det løpet sist. Nei, jeg er litt usikker på Onkel Alf. Vi får høre litt hva de har å si. Følger litt kanskje med på V654, da har vi ikke fått sett noen varminger, men hører litt på forhåndsuttalen da, til Egil Haug og Lars Tore Hauge, som står som trener for Onkel Alf. Det er en god hest. God hest, spennende tilbake etter pause, men ja. Du garderer denne gang. Jeg vurderer det slik. Ja, vi får vurdere så godt vi kan, det får du gjøre også. Da er det i hvert fall servert noen hint og vink herfra. Lykke til.